Hjertelig velkommen til Studio Direkte her fra TV-Visjon Norge. Det er kanalen som hverken slumrer eller sover. Den er våken, den er på 24-7. Er ikke det herlig? På snart 18 år nå skal vi feire i løpet av, det er ikke mange dagene igjen. Altså, ikke neste søndag, men noen dager etter, så skal vi feire 24. mars. Da er TV-Visjon Norge 18 år. Det er helt utrolig. Jeg husker veldig godt hvordan jeg var faktisk den første som skulle lage scene. Ja, men, så jeg hadde lagd en hyttesetting, og jeg holdt på å male den og med interiør der, og så skulle vi ha en sånn Israel-setting, for vi var glad i Israel, så vi hadde kjøpt masse stein og holdt på med det. Så da hadde jeg laget, holdt på å lage to settinger, så jeg var den første til å gjøre det. Det har kommet mange andre som har mye hundre ganger flinkere enn meg til å gjøre det, men det var liksom, det husker jeg, holdt på med det, og det, amen, og så gjorde vi det, og så var det også veldig gøy, fordi jeg faktisk, vi sto i tro for barn, og jeg ble ikke gravid, og flere år, og det var helt vanvittig. Så var det liksom, vi holdt på å skulle åpne dette her, plutselig så skal vi prøve prøverør, og jeg går da på hormoner, og så får jeg beskjed, så begynte det å nærme seg tida hvor vi skulle åpne kanalen, ikke sant? Og jeg sa, Jan, det skjer ikke neste uke, for da skal vi ta prøverør. For jeg visste det kom til å bli neste uke. Og så hadde han bestemt seg at jo da, mandag, da åpner vi. Og da sier jeg til alle de damene på kontoret som jobber på kontoret, det var kanskje ikke så mange der den gangen, vi var liten stab, på bare noen få stykker, og så sier jeg, kan vi være med å be om at ikke det skjer på samme dag igjen? Og selvfølgelig så skjedde det på samme dag. Når jeg kom fra sykehuset på fredag, så sa jeg, ja, men da kommer du tilbake på mandag. Da skulle liksom prøverøret skje. Så da vet jeg det, at den sønnen vår og Visjon Norge, de ble unnfanget på, og de blir satt i sving på samme dag, så de er slags tvillinger. Amen, han blir 18 år i desember. Amen, men det er veldig herlig, vet du. Amen, at Gud gjør sånne tegn, under og mirakler, kaller jeg det. Da visste jeg, da hadde jeg gått i flere år og ikke blitt gravid, og veldig, veldig lei meg. Amen, og selvfølgelig at mange ting jeg kan gå inn på nå, men det skal jeg ikke gjøre her og nå. Men det som skjedde i hvert fall, det var at jeg kjente en bekreftelse, at da visste jeg at det kom til å lykkes. Jeg skjønte det. Når Gud hadde gjort den samme dagen, for jeg bare begynte å le, så tenkte jeg, Gud, det er bare deg. Og sånn ble det. Så det er, så nå er, da er Visjon Norge 18 år og myndig snart, og det, da er man begynner liksom å virkelig få egne meninger og bli selvstendig. Og det er herlig. Vi har vært igjennom mange år i mange forskjellige farvann på den reisen med Visjon Norge og forkynne evangeliet ut til Norge. Vi har nådd mye, amen, men det er enda ting å gjøre. Amen. Og i kveld skal vi også ha herlige gjester. Jeg mener, tenk på tusenvis av programmer som er laget faktisk i løpet av 18 år, så har vi stort sett vært på lufta mer eller mindre hver dag med Studio Direkte. Det er som å ha en møteskampanje, det er hver eneste kveld i 18 år. Tenk deg det, dere! Og dere som er partner og forbedre, dere står med på det. Det er tenkt deg det! Wow, det er skikkelig maratonløp, altså. Det er ikke noe sånn der kortløp. Amen. Og det her er det liksom ikke snakk om å gitt opp. Noen kom innom, noen har vært her, noen har vært her lenge, noen er her ennå. Amen. Andre kom inn og er med og dra, og sånn er det, vet du. Amen. Så det er fantastisk. Tusen takk for deg som står med, som er en partner, som er en forbeder. Vi trenger så sterkt forbedre i denne tjenesten vi står i. Uten forbønn, så går det ikke. Vi må bedre. Bedre. Det må være mennesker som proklamerer ordet for oss, vet du. Det var så herlig, vet du. Jeg må bare nødt til å lese det. I dag jeg fikk en herlig en bønnesterk bønnekvinne, vet du, en sterk vestlandskvinne, vet du, Tone Elisabeth, hva jeg sier det. Amen. Her står det bønn og proklamasjon for Visjon Norge.
Fantastisk, og da bare vil jeg bare, så det ber hun å proklamere. For så sier Herren herskarenes Gud, enda en gang om en liten stund, vil jeg ryste himmelen og jorden og havet og det tørre land. Jeg vil ryste alle folkene, slik at alle folkenes lengsel skal komme, og jeg vil fylle dette huset med herlighet, sier Herren herskarenes Gud. Sølv er mitt og gull er mitt, sier Herren herskarenes Gud. Haggai 2:6-8. Således skal mitt ord være som går ut av min munn. Det skal ikke vende tomt tilbake til meg, men det skal gjøre det jeg vil, og lykkelig utføre det som jeg sender det til. Jesaja 55:11. Tusen takk for den bønnen og den proklamasjonen. Fordi det er noe med det å proklamere ordet. Og det lærte jeg av min første, og jeg tror kanskje egentlig åndelig mor, altså. Fantastisk. Ja, bor i Skien og er bare den dama. Amen. Der var ikke noe tull. Det er ordet som holder oss på sporet. Kanskje ser du på, ja, du er bare så fantastisk. Amen. Og det er noe med den som reiser oss opp i ordet, det glemmer vi aldri. Jeg tenker at den som reiste deg opp i ordet, det glemmer ikke du heller. Det står fast, det var sådd inn. Amen, du liksom kom inn. Jeg kunne være helt nedbøyd og helt knust. Ikke sant, du kommer fra verden og alt hele livet ditt, liksom, du bare skjønner ingenting, og du skal inn i en sånn liten menighet, inn i en liten verden, synes du, som bare ser helt liksom merkelig ut. Ikke sant, og så det, du blir dratt inn, og du blir dratt tilbake, og så kommer det noen inn og som hjelper deg, reiser deg opp og får deg på beina, får gitt deg troens ord og vasket deg i ord og ordet deg, og så plutselig så går du ut, og så er alt så bra. Amen. Men det er noe med det. Det er noe med de som står der på ordet og proklamerer ordet, for ordet, Jesus er jo ordet. Amen. Sånn som det står i Johannes evangelium i første kapittel. Ordet er, altså Jesus er Guds levende ord, amen, jeg skal ikke lese det nå, amen, ordet var Gud og det er Gud og det var hos Gud, amen. Så du vet at Jesus er ordet i kjød, han er det levende ordet. Så jeg ser nå at det, mange ganger, man bruker ikke tid til å lese ord, man da hører prekener og hører andre ting. Og i kveld så skal vi også få besøk av en mann som jeg synes var så gøy å få som gjest. Åh, for en ære, altså, det er så gøy. Han er broren til en dame som jeg er så glad i. Jeg vet ikke hvordan jeg skulle klart meg uten henne heller. Og det skal jeg bare, han er broren til den dama vi skal få se akkurat et lite glimt av nå. Er du klar for det der ute? Hei. Velkommen til Jesus Vikingklubben. I dag har vi den ombord i båten, for vi er på vei langt ut på havet, skjønner du. Vi er på vei til å seile til Nederland. Eller Holland da. Det er noen som kaller det for Holland også. Men du, vi har mange Jesus Viking-medlemmer. Og er dere Jesus Viking-medlemmer? Ja. Ja, vi har 3 Jesus Viking-medlemmer med oss. Og kanskje du sitter der ute som har lyst til å bli Jesus Viking-medlem? Har du det? Husker dere, jenter, hva vi må gjøre for å bli Jesus Viking-medlem? Åpne hjertet. Hva må vi gjøre? Åpne hjertet for Jesus. Og vi må synge kodeordene? Ja. Ja, og de kodeordene, de skal vi lære deg nå. Har du lyst til å bli med på dem? Så blir vi alle med oss. Det var Amanda King, og jeg mener, hva skulle jeg gjort uten Amanda i mange, mange år? Og ja, Amanda, kjempegodt. Det er noen mennesker som vi blir så glad i, og som vi har gjort, har vært så viktige i livet vårt. Og det er broren hennes som kommer her i kveld som første gjest. Og han er pastor i en menighet i Ski, og han hadde et ord han ville dele, så jeg sa, jeg synes du skal komme her og så gi det ordet herfra og fra Guds ord i kveld. Så det kommer han til å gjøre. Og så skal vi også få høre Arvid Pettersen som synger First of All. Først og alt så vil jeg til på deg. Og det var så, jeg var så heldig at det var tanta til Arvid Pettersen som var min bibellærerinne. Amen. Og så det er ikke rart det at man blir sterk i tjenesten når man har sånne mennesker rundt seg.
Åh, takk Jesus, far. Vi bare takker deg. Du har sagt, Herre far, at det Amen, vi skal hedre de som har gått foran oss her, og de som har banet vei for oss, og du står også at vi skal hedre vår far og vår mor, og det skal gå oss godt, og vi skal leve lenge i det landet der vi bor. Far, vi bare takker deg, far, for at vi kan få lov å løfte opp de generasjoner som har gått foran, de som har banet veien for oss her. Amen, far, og vi bare takker deg, far, for at vi også blir reist opp til å bane veien for de unge som kommer, Herre. I Jesu navn, far, og vi bare priser deg, Herre, far, for alle de eldre som ser på nå, Herre. Far, vi bare ber om at det kommer en ny tid hvor de skal bare kjenne at de skal bli æret, at barn og barnebarn og oldebarn skal komme og bare gi dem ære og takke for dem, fordi de er så viktige og har vært så viktige i deres liv og bana en vei. I Jesu navn. Amen. Bare kjente jeg skulle be dem bønn. Da skal Magnus, heter han. Han heter Magnus Bjerkreng, skal komme og dele Guds ord med oss. Amen. Og så etterpå så er han min første gjest. Og så skal vi også få Målfrøyd Leirbølle med oss. Og hun har gitaren sin med. Og hun er en nydelig, nydelig dame som synger og har bare hjerte for å be for mennesker som er syke. Og hun skal også være med meg i bønnens time. Og så kommer det et par sånne damer inn. Liv Heidi Rød, eventuelt Ragnhild. Og vi skal snakke litt grann om hva som skjer på julekalender og med kongenes konge. Så følg med, og så blir det ring inn på callsenteret, for det blir bønnens time i dag, og da skal vi be for deg. Ja, da skal jeg få dele noen ord fra Bibelen. Når jeg ble spurt om å være med her i dag, så kom det et ord for meg, og det finner vi i andre brevet til Korinterne, kapittel 10. Og her sier Paulus ifra vers 2. Men jeg ber dere, la meg slippe å opptre djervt når jeg kommer til dere. For jeg akter å vise mitt mot ved å gå dristig fram mot visse mennesker som anser oss for å være slike som går fram på kjødelig vis. For selv om vi lever i kjødet, så fører vi ikke vår strid på kjødelig vis. For våre våpen er ikke kjødelige, men de er mektige for Gud til å bryte ned festningsverker. I det vi river ned tankebygninger og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud, og tar enhver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Vi er rede til å straffe all ulydighet når bare deres egen lydighet er blitt fullkommen. Dere ser bare på det utvortes, men om noen er viss med seg selv på at han hører Kristus til, la ham da igjen dømme ut fra seg selv at like så vel som han hører Kristus til, så gjør også vi det. Om jeg skulle rose meg enda noe mer av vår myndighet, den som Herren har gitt oss til å oppbygge dere, ikke til å bryte ned, så vil jeg ikke bli til skamme. Amen. Det som kom til meg, det var altså i det vi river ned enhver tankebygning. Og etter hvert som jeg tenkte på det her, så tenkte jeg veldig tema det her. Tanker. Det er ikke mye som skjer her i verden uten at det ligger tanker bak. Historien er full av store tenkere. Men tanker, det kan også gjøre fra enten ulykke eller til seier i et menneskeliv. Det skal veldig lite til. Jeg husker en gang jeg sto foran en skoleklasse, og da visste jeg statistisk sett at her vil det være noen som det går galt for i livet. Men alle sammen så lykkelige og glade ut der de var. Men for dem som det går galt for, så er det bare en liten, bitteliten tanke som er nok til at det går feil. I denne beretningen her, så hadde Paulus blitt anklaget for at han var kjødelig. Han ble angrepet, og de tvilte på det han sa. De ville ikke høre noe på han. Så han sa da at han ville være litt streng. Han akta å vise sitt mot ved å gå dristig fram
mot visse mennesker. Men vi har ikke kamp mot mennesker, mot kjøtt og blod. Vi har kamp mot makter og myndigheter. Men det er jo mennesker som representerer de forskjellige maktene og myndighetene. Og i dette tilfellet så forsvarer han at han ikke er kjødelig, men åndelig. Og så sier han, våre våpen er ikke kjødelige, de er mektige for Gud. Og det her, det er det beste våpenet. Men våpen, det er farlig utstyr. Så det er ikke hvem som helst som kan bruke sånne våpen. De vil komme til å skade både seg selv og andre, hvis de bruker det her våpenet feil. Og historien har vist oss at mange mennesker, også kristne mennesker, har gjort stor skade ved å bruke det våpenet her på feil måte. Og han sier her at de våpenene her de er sterke nok til å bryte ned festningsverker. Men vi er jo ikke kalt for å bryte ned. Men vi skal bygge opp, ja. Men vi skal rive ned alt som er imot Gud. Og her viste det seg at det var tankebygninger. Mange mennesker rundt i hverdagen, de hører på tankebygninger som denne verden har produsert. Men det er ikke Guds tanker. Det er menneskelagde tanker. Og evangeliet, det er så herlig. Det er ikke mennesketanker om Gud, men det er Guds tanker om menneske. Og derfor så er det viktig at vi får tak i de tankene som denne boka representerer. Og de her våpnene her, de er beregnet på mennesker som er født på ny. Et menneske som ikke er født på ny, som bare er religiøst, hvis de begynner å bruke de våpnene som er her, da kan det gå galt. Og jeg har truffet mange mennesker som har ligget langs veikanten og skadet av uviselig kristen oppførsel. Sånn at de våpnene som Paulus snakker om her, det er bare for mennesker som er født på ny, som er født av ordet, som er født av Guds ord. Og da, hvis du blir født av Guds ord, så får du ordets DNA med på kjøpet. Da blir du en ny skapning, med en ny ånd, med en ny karakter, med et nytt sinnelag, med et guddommelig vesen. Ja, sier noen, ja, men vi klarer ikke, og vi kan ikke, vi får ikke til, og ja, det kan ikke skje her, det må skje når vi kommer hjem. Ja, men Bibelen lærer oss noe annet. Jesus sier for eksempel at dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen skal ha evig liv. Og evig liv, det er et liv som ikke kan dø. Det er et guddommelig liv. Ja, men vi klarer ikke å leve det livet, sier du. Nei, du skal ikke leve det livet, du skal leve det nye livet. Du skal ikke leve det gamle livet, for det er et kjødelig liv. Det gamle mennesket, det tviler hele tiden på hva Gud har sagt. Det har motargumenter hele tiden. Og den gamle naturen, den er redd for å dø, blant annet. Og et religiøst menneske, det vil gjerne utsette helliggjørelsen til vi går over, når vi dør her, og kommer over i himmelen, så skal alt bli virkelig. Men Bibelen lærer oss at det evige livet, det er nå. Det er her og nå. Det er nå Jesus skal virke i oss. Det er nå Jesus skal vise sin herlighet igjennom oss. Og alt det her, det kommer igjennom tanker. Og derfor så er det viktig at vi slipper Guds tanker til i våre liv. Sånn at når Paulus sier våre våpen, så snakker han om åndsfylte, gjenfødte, gudgrepne mennesker som er villige
til å la Gud få æren for alt det de gjør i sine liv. Det nye mennesket, det tror med full overbevisning, og det vet at jeg har gått over fra døden til livet, og det har evig liv nå. Og Johannes, han går så langt og sier at det nye mennesket, det synder ikke. Og da er det mange som reagerer. Men hvis Bibelen sier at det er sånn, hvem er da du og jeg som forsøker å komme med andre løsninger? Vi får tro Guds ord sånn som det er. Men vi leste at vi kan ikke begynne å straffe ulydighet før vi har blitt lydig selv. Det er helt avgjørende at vi selv har fått oppleve troens forvandling og det gjenfødte livet i vårt eget tilværelse. Så Gud velsigne deg. Jesus vil gi deg tanker som hører himmelen til. Han vil gi deg gode tanker. Men ikke prøv å bruke det gamle menneskets tanker. Det vil alltid mislykkes. Amen. Ja, det var sannhetens ord. Amen. Som alltid synger vakkert. Amen. Tusen takk, Magnus Bjerkereng. Det er vel kanskje Amanda sitt... Bjerkeng. Ja. Det er også da Amanda sitt barndomsnavn. Det er det. Ja. Du, for meg så er det jo så fantastisk å få lov å ha deg som gjest. Jeg som er så glad i Amanda, for deg Astrid, hun heter jo Amanda Astrid, men så begynte å bruke Amanda. Ja. Og jeg mener, hun kommer her og har vært med meg og hjulpet meg og, med barnetv og unger, og hun har passet ungene mine hvis vi har fartet land og strand, Jan og jeg. Og jeg mener, jeg er så glad i Amanda. Og så er det første gang jeg ser deg, jeg har aldri sett deg, og jeg ser jo at du ligner på Amanda. Ja, kanskje. Så du er storebroren til Amanda. Ja. Ja. Og du er pastor i en menighet på Ski. Ja, jeg, som jeg sa i sted, jeg er ikke så veldig opptatt av titler. Neida. Men jeg har et ansvar. Ja. I en Eldste. Liten menighet på Betel Ski. Ja. Ja. Ja, men så bra. Det var der jeg ble født av Gud. Ja, der du ble frelst, eller der, født på ny. Ja. Ja. Har du lyst til å fortelle om det? Det synes jeg er spennende. Ja, det var veldig spennende. Men jeg har prøvd å fortelle det til ufrelste mennesker. For liksom å få dem til å forstå hvordan det er å ta imot Jesus. Mhm. Men det har nesten mislykkes hver gang, for de skjønner ikke. Det er akkurat som det er et dekke som ligger over. De får ikke med seg poengene. Nei. Men det som skjedde, jeg var egentlig litt motstander, fordi at svogeren min, Reima, han ville at vi skulle, kona mi og jeg, vi var jo ikke kristne da. Så... han ville at vi skulle komme på møter og sånn. Men jeg holdt litt igjen. Mm. Sånn at jeg var veldig skeptisk, for jeg hadde vokst opp i læstadiansk hjem, og på jobben så var det masse forskjellige religioner og meninger og sånt noe, så jeg var veldig skeptisk. Men når jeg hørte den forkynnelsen som var på det møtet, så tenkte jeg at det her er et tilbud som du ikke har fått før. De sa det at du kan få bli et nytt menneske. Du kan få tilgitt all din fortid. Er borte. Og da skjønte jeg med en gang at her hadde jeg en del skrap som jeg gjerne ville bli kvitt. Ja. Så, og da tenkte, husker jeg tenkte det at du må være verdens dummeste menneske hvis ikke du tar det tilbudet der. Mhm. Så da, når de spurte om jeg ville bli en kristen, så sa jeg ja. Og det er det største miraklet som har skjedd i mitt liv, så langt. Jeg har aldri noen gang angret på det. Og livet har blitt så annerledes enn det kunne ha blitt. Mm. Altså, jeg tenker, en liten fattig bondegutt fra et lite småbruk oppe i Nord-Norge, uten noe... annet enn
Bibelen. De hadde Bibelen, men de leste mest Læstadius. Ja. Og jeg ser jo i ettertid at den oppdragelsen som vi fikk hjemme, den var veldig bibelsk. Mm-hmm. Den var streng, men den var rettferdig. Ja. Og det har blitt veldig nyttig for meg senere i livet. Bare det litt sidespor, men når du ser på oppdragelse og verden i dag, hva tenker du da bare? Jeg tenker at vi er inne i den profetiske perioden som er like før trengselstiden kommer i gang. Og da vil det bli et uvær over verden som verden aldri har sett maken til. Det blir et så forferdelig tilstand at en tredjedel av verdens befolkningen vil gå med i den perioden. Og hvis jeg tenker på oppdragelse i dag, altså det er noen er prisgitt til å følge denne verdens Gud. Men det finnes noen modige, både foreldre og lærere, som tør å gi barna en bibelsk oppdragelse. Mm. Og det er jeg veldig takknemlig for. Oppdragelse, det er en alvorlig sak. Ja, det er jo en ganske viktig sak, fordi, og det er jo, ja, vi skal ikke, men det er klart, det gir trygge rammer ja. Å ha oppdragelse, men... Mm. Men det er jo det som er, når man snakker om det siste, så er jo det også at det er anarki ja. Og opprør. Ja. Det har jo ingenting med Guds rik å gjøre. Det hører jo til denne verdens mørke, ja. og det er jo det man ser reiser seg opp og raserer, yes. ikke sant? Yes. Og hvor løgn og forfølelse og sånn. Så det er klart at vi satt og snakket litt om det ja. Inn på Green Room. Men tilbake til det med frelse. Jeg vet jo, Amanda stelte, du må fortelle han. Det var han som fikk om frelsespenn med meg også. Ja. Så egentlig så kan vi takke deg da, for alle de gode årene vi har hatt her med Amanda. Det må vi takke vår Herre for. Jo, men jeg kan jo få lov å takke deg da. Ja. Jeg mener, Amanda har jo vært på laget så mye barnteve. Ja. Jesus Vikne, Ragnhild Papegøyen, og ja. Hun har gjort ja. Andre ting, og vært med og ja. Opp på gjestegården, hatt med hester, latt ja. Små og store få være med å lære å ri barn i barnehager, og vært det stor glede. Ja, det er en livsglede som kommer ut fra det nye livet. Ja. Det gamle livet, det trives ikke med sånne opplegg. Nei. Men det nye, det fryder seg i Gud. Men Amanda ville ikke bli frelst, hun? Du, hva var det hun sa da? Du fortalte meg noe hun sa da. Ja, altså, det er jo, jeg vet ikke hvor mye jeg skal legge ut av den historien, men hun gifta seg med en sjømann. En engelskmann. Det gikk bra en lang stund, men de hadde sine kamper, de også. Og når det var på det verste, så sendte hun han til England. Og det hadde hun gjort i denne situasjonen, så da var hun alene hjemme. Og jeg hadde brukt oss da en tur å besøke henne. Og da var du kristen? Da var jeg blitt en kristen, ja. Ja. Men da hadde hun sagt det at hvis jeg skal bli en kristen, så skal jeg i hvert fall ikke bli sånn som deg. Men da sa jeg det at det er ikke sikkert du blir sånn som meg, men det kan enda bli verre. Og det slo jo faktisk til da. Ja, altså Amanda, det er jo bare Guds ord og bare liksom, ikke sant, som kommer ut av henne. Ja. Ja, da. Og da hadde jeg vært hos henne da, i Våler, og så, i det jeg skulle gå, så sier jeg, men Astrid, skal jeg be for deg? Vil du at jeg skal be om at du skal bli en kristen? Ja. Da fikk jeg ja. Og da ba vi litt ned i gangen der, og jeg ba om at Gud måtte åpne øya så hun kunne få se hva jeg har sett. Og så sa jeg det at når... I kveld, når du skal legge deg, så tar du Bibelen, og så leser du, til du finner et ord som du synes, oi, det var fint. Og når du finner det, så er det den hellige ånden som har sagt noe til deg. Mm. Da må du høre etter. Ja. Og dagen etterpå så ringte hun og sa, ja, det stemte. Det var som du sa.
Det var et ord. Nå husker ikke jeg hvilket ord det var, men hun var begeistret for hun hadde finnet det ordet. Så hun og jeg, vi har litt forskjellig oppfatning av den hendelsen. Ja, ja det jo klart. Men det forskjellige vinkler da. Ja da, men hun sa det, å, skal du ha med han? Ja, men da må du fortelle, da må du spørre om, for det var han som ledet, fikk bedt med meg til frelse. Mm. Jeg hadde jo også en storebror som ledet meg. Ja. Til Gud, hadde det ikke vært for storebroren min, så hadde jeg vel ikke sittet her i dag. Nei. Han var den som ga seg ikke, han var ikke frelsesbønn med meg, men han var den som ledet meg, og han var den som døpte meg. Ja, akkurat. Ja, Gud bruker jo mennesker. Ja. Han er avhengig av å bruke de som stiller seg til disposisjon. Ja, og det er ganske viktig å stille seg til rådighet for å bli brukt av Gud. Absolutt. Og jeg tenker på, ja. Men jeg tenker på den situasjonen som verden befinner seg i nå, rett før trengselstiden setter inn, og Gog-krigen og disse forferdelige tingene. I Johannes åpenbaring så står det at de menneskene som er til stede på jorda da, de vil enten tilbe dyret eller tilbe lammet. Mm. Det er ikke noe mellomting. Nei. Og flere steder i Bibelen så står det noe om mennesker som har navn av å leve, men er døde. Mm. De gir inntrykk av at de tror på Jesus og alt er bra. Men de er ikke født av ordet. Nei, og ånden. Og ånden. Nei. Og derfor så er det en skikkelig utfordring. Når Jesus forteller om de fem kloke og de fem dårlige jomfruene, så var det halvparten av hver. Det var halvparten som gikk med inn til bryllupet, og den andre halvparten ikke. Og det er en ganske alvorlig signal. Det kommer til å være en religiøs menighet til stede her gjennom trengselstiden. For de kommer til å få en leder som kalles for den falske profet. Mm. Og han kommer til å sørge for deres religiøse behov. Men den andre halvparten, vi er ikke her da. Nei, Jesus fordi, henter oss. Ja, og det, for det er jo fordi at det er jo sånn som jeg husker når jeg ble frelst. Mm-hmm. Så tok jeg imot, ikke sant? Jeg tok imot, og den hellige ånd flyttet på innsida. Mm-hmm. Så jeg ble forvandlet. Amen. Og det var en forvandling som er helt konkret. Amen. Det gikk fra mørket til lyset. Ja. Jeg kjente at sannhetens ånd flyttet på innsida. Amen. Og det står i Tessalonikerbrevet at det som holder tilbake må bli tatt bort. Akkurat. Og det som holder tilbake, det er jo den hellige ånd. Mm. Og det er jo den hellige ånd som, for vi ber, ikke sant? Det at vi ber, vi proklamerer Guds ord over det, og det holder mørket, det holder liksom det fossefallet tilbake. Ja. Ikke sant? Akkurat. Vi er som en demning for det onde. Vi holder det onde tilbake. Det er en som har sagt det sånn at hvis en nasjon skal starte en krig mot et annet land, så henter han hjem ambassadørene først. Ja. Ja. Ja, det også. Det er sant. Vi blir hentet hjem før Ragnarokket kommer. Ja. Og kjære Gud, vet du hva? Du må bli frelst. Om ikke du har tatt imot Jesus, du som ser på der ute nå, så må du gjøre det nå. Amen, det er veldig alvorlig. Dette er dagen som Herren har gjort. Kom til oss fryde og glede oss i den. Dette er nådens dag. Dette er frelsens dag. Ja. Ikke, altså det kommer en forførelse. Ja. Og en forførelse, den er mye verre enn en forfølgelse. For en som er forfulgt, han vet om det. Men den som er forført, han vet ikke om det. Det er sant. Men den forfølgelsen, den har jo egentlig startet. Har trengselstiden startet? Ja. Med korona, med dette her, vi ser jo valget. Noen tror jo at det er en velsignelse at Biden er president og at de andre har tatt over, men vi ser jo at det er mørkets makt. Vi ser at det er løgn. Yes. Vi ser, ikke sant, plutselig så alt det kvinner har kjempet for rettigheter. Ja. Til frihet. Plutselig så går de inn og lager en lov om menn som har tatt en kjønnsoperasjon skal få lov til å konkurrere blant kvinner. De har ikke noen sjans. Ja, at de kan ta livet av barn helt til de er ute. 9. måned. Det er helt sprøtt. Hvor de bare åpner grensa til Meksiko. Mm. Og at folk skal bare få lov til, og vi vet jo hvor så mye banditter, unnskyld meg altså,
Det er jo så mye narkomafia og alt mulig som de har problemer med i Mexico og nedover, og så skal bare den åpningen være inn, og så er liksom Donald Trump har kalt for å være ond fordi man vil stoppe det. Ikke sant? Man må jo være en god hyrde hvis man skal være en president, en statsminister, en som styrer et land, så skal man ha hjerte for det landet man bor i. Klart. Man skal jo først og fremst ta seg av sitt eget hus. Ikke sant? Det er jo sånn som noen ganger så tenker jeg, ja, men vi må jo ta oss av vårt eget hus før vi kan hjelpe andre. Ja. Hvis vi går til grunne, ja, men da får vi ikke hjulpet noen. Nei. Så man ser jo bare at det er jo en løgn, det er jo en vanvittig forfølelse som skjer der borte. Men vi som kristne, vi kommer ikke til å kunne frelse verden. Nei. Det er ikke det som er målet. Nei. Vi skal frelse mennesker, ja. Sjeler. Det er sant. Men å frelse verden, det er ikke vår oppgave. Nei. Men vi er i ferd med å se et religiøst vesen som reiser seg som en verdensreligion. En verdens kirke. Det skal slås sammen med alle typer religioner. Så det skal bli veldig stort. Det skal bli frelse for hele verden. Men det... Ja, og da har jeg lyst til å si en ting om det, om fargelære. Mm-hmm. For hvis du tar alle farger, ikke sant? Altså du tenker på da, ikke sant? Du tar altså alle disse religionene, for eksempel, ikke sant? Alle typer ideer, og de bærer hver sin farge. Men hvis man putter alt opp i en blandeskål, som du sier, en verdensreligion, så blir det til en grå masse. Ja. Hvor alle skal være like, hvor det er ikke lov til å mene noe annet enn det som er bestemt. Mm. Derfor så sier Jesus også, gå ut fra henne, mitt folk. Rør ikke ved urent. Og det står at hans brud har gjort seg rede. Altså, jeg venter ikke på Jesu gjenkomst. Jeg venter på at han skal hente meg. Halleluja. Ja. Jeg venter ikke på at Jesus skal stå oppstand som konge. Det skal han gjøre etter den trengselsperioden på 7 år. Da skal vi være med han. Og han messianske jøden som jeg hører på, Amir Sarfati, han sier det at hvis du ser Jesus i ansiktet når han kommer på Oljeberget, da er du allerede på feil side. Ja. For vi skal være med ham når han kommer. Det er sant. Og da er vi bak han. Amen. Og da har vi allerede feiret bryllup. Amen. Så det er sant. Ja, det er dramatiske hendelser og ting skjer så fort. Vi mennesker, vi er veldig vane mennesker, og vi tenker at ja, det går på det samme draget. Det er ikke noe. Men nå i denne endetiden som vi lever nå, så skjer det så dramatisk fort. Bare se på det som Trump fikk til i Midtøsten, med i hvert fall 5-6 nasjoner som gjorde avtale med Israel på baksiden av palestinerne. Men der har vi jo en dramatisk situasjon. Jesus sa det at dersom et rike kommer i strid med seg selv, så kan det ikke bli stående. Sunnier og shiaer, de hater hverandre. Ja. Vi trodde at de var enige. Det er jo Saudi-Arabia og Iran, for eksempel. Ja, ja, de er... Ja. Saudi-Arabia, det er sunni. Ja, så er det shia i Iran. Iran, ja. Og... Det er en som har sagt det på den måten at hvis Iran får en atombombe, så er det ikke sikkert de kommer til å bruke den først på Israel. Kanskje de kommer til å bruke den på Mekka. For da får de fjernet den konkurransen som sunniene har imot shiaene. Ok, og det vil si? Det vil si at Mekka har jo den svarte steinen. Og det er, Kaba-stein. Ja, det er toppen av avgudsdyrkelsen som finnes i verden. Og det er den største forfølelsen som verden har sett. Men det som er litt morsomt med den, for det har jeg lest av en bok av en jødisk forfatter som vi har hatt på TV Visjon Norge nede i Israel. Uh-huh. Og du vet at den sorte Kaba-steinen, den er jo sort og firkantet. Den ligner jo på, har du sett disse her... Er det syl, hva heter disse her? De har jo Moses, Gud sa jo til Moses. Bønnekapsler. Bønnekapslene, ja. De er akkurat sånn sorte som den. Ja, ja.
Så du vet, og Moses gifta seg jo med en Midian, hun kona, han var jo presten i Midian, og det mener de da var Saudi-Arabias kunne være derfor at han tok med seg og gjorde at den egentlig kommer opprinnelig tilbake fra det som har fra Moses fikk det da. Ja, men det er jo en annen historie. Ja, det er en... Det du sa, men det hadde også noe med temp, altså med moskeen å gjøre. Ja, altså vi vil jo gjerne at jødene vil jo gjerne bygge tempelet, men de får ikke lov nå på grunn av de shia-muslimene som styrer der nå. Ja. Men hvis sunniene og shiaene kolliderer, da blir det uinteressant med for sunniene i Saudi-Arabia, de sier Al-Aqsa-moskeen, den er her hos oss. Den er ikke i Jerusalem. Mens det, de andre... Ja, så det er det helligste stedet for dem. Ja, og de shiaene, de mener at Al-Aqsa-moskeen som Mohammed preka om, den er i Jerusalem. Men faktum, historisk sett, så har ikke Mohammed vært i Jerusalem i hele tatt. Og der er masse ting som er ute og går. Spennende. Som er helt på jordet i forhold til den bibelske beretningen. Ja. Så, og det er vel sånn at de er jo på talefot også nå, Israel og Saudi-Arabia. Yes. Ja, og da tenker jeg ikke bare... De har felles fiende. Ja, nettopp. Det er nettopp det. Iran. Ja, det er nettopp det som skjer. Men der står noe veldig spennende i Esaias 19, det må jeg lese. Du, det skal du få lese, men vi skal bare ta en liten musikkpause først, så er vi straks tilbake. Ja. Det vakreste og herligste synet å høre, det er når unge mennesker priser Jesus. Det var bare fantastisk å høre. Ja? Ja, det står noe spennende i Esaias 19. Der står det, på den tid, i vers 23, skal det være en ryddet vei, fra Egypt til Assyria. Det er altså Iran i dag. Assyrerne skal komme til Egypt, og egypterne til Assyria. Og egypterne skal tjene Herren sammen med assyrerne. Det står ikke at de skal tjene Allah. Så de skal tjene Herren. På den tid skal Israel være den tredje, ikke den første, men det tredje, med Egypt og med Assyria, en velsignelse midt på jorden, de tre. Fordi Herren, herskarenes Gud, har velsignet det og sagt, velsignet være mitt folk Egypt, og mine henders verk Assyria, og min arv Israel. Det er profetisk, det har ikke skjedd nå. Nei, det har ikke skjedd. Det skal være en kongevei. Amen. Ja, ja, ja. Det kommer til å skje. Så når Netanyahu sier at vi er ikke imot det iranske folket, men vi er imot prestestyret, så tror jeg når Gud vil bruke de tre til en velsignelse midt på jorden, så er ikke det bløff. Når han har sagt det, så har han ment det, og det kommer til å skje. Alt han har sagt skjer. Og det er herlig. Veldig herlig. Så uansett hva som ligger foran, så vil det her komme til å bli det endelige resultatet i Midtøsten. Ja, det vil bli fred til slutt, men da er vel fredsfyrsten på plass? Amen. Helt klart. Jo, helt klart. Da har han gått inn den gylne porten. Som er stengt. Amen. Det er jo så morsomt at den er der og er stengt. Ja. Og den skal ikke åpnes før. Det er klart. Nei. Og det tredje tempelet, det skal også på plass. Og det hører jeg nå, at nå er det liksom, de har funnet ut det egentlig, at det står ikke der det er noen moské. Det skal stå ved siden av. Ja. Men det er jo egentlig så protesterer vi kristne noen ganger på det der med det, at det tempelet skulle komme. Og at den skal ta opp offringene. Fordi Jesus sier at jeg har hjertelig lengtet etter å spise dette påskelammet med dere før jeg lider. Og vi regner med at det var det siste påskelammet. Jesus er jo påskelammet. Fordi Jesus er lammet. Ja. Så sånn sett så er det siste. Men,
På den andre siden så må det, hvis antikrist skal sette seg i tempelet og kreve tilbedelse, så må det nødvendigvis være et tempel der. Og da må det ha vært noen offringer, for jødene er jo ikke kommet dit hen. Nettopp. De er fortsatt ikke ferdige med... Nettopp. Så, for det er jo alltid veldig spesielt, så tenkte jeg kan ikke få det der til å stemme. Og det er umulig for en kristen å få det til å stemme, for det er jo over. Men nå har ikke vi mer tid. Vi tar en liten bolk til, og så avslutter vi... Da har vi havnet dypt inne i endetids tanker her. Men det har vi egentlig ikke, så vi har ikke tid. Vi har gjester videre. Så spennende. Det var så fint å ha deg på besøk. Og jeg håper kanskje du kan komme hjem nå, så kan vi snakke om endetid og alt det du har sett. Og, så det, hadde vært, det har jeg veldig lyst til. Jeg tror jo det at det er, de aller fleste menneskene de vil gjerne vite hva som kommer til å skje. Ja. Og jeg snakker mye med muslimer, for eksempel, på Østfoldbadet. Ja. Men de har ingen løsning på syndens problem. Nei. Men det har vi. Ja. Halleluja! Det er Jesus. Han har gjort opp med synden en gang for alle. Ved denne vilje er vi helliget en gang for alle. Amen. Vet du hva? Har du lyst til å be en frelsesbønn for den som sitter der ute som ikke har tatt imot Jesus enda før du går? Ja, takk Jesus. Herre, du som er Herre over alle herrer. Du som er godtgjort å være Guds veldige sønn ved oppstandelsen ifra de døde. Du som elsket mennesket så høyt at du var villig til å betale med ditt eget liv. Nå ser du alle de som sitter rundt omkring i hjemmene og ellers hører på sendingen her nå. Det er du som forsøker å nå dem. La det bli alvorlig for dem som de ser at du ønsker å få dem i tale. Du ønsker å få kontakt med de menneskene som enda går uten håp og uten Gud i verden. Vil du gjøre det sånn at de blir grepet i sitt hjerte, sånn at de får lyst til å vende seg til deg, lyst til å smake mer av livet, lyst til å bli født på ny, lyst til å få et guddommelig liv, lyst til å få tilgitt sin synd, få renset sin gamle historie og få lov til å begynne på nytt, få et oppstandelsesliv, et guddommelig liv. Halleluja, vil du gjøre det sånn at de får lyst til å følge deg. Vi ber om det i Jesu navn. Amen. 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 Tusen takk for at du kom, Magnus. Det var kjempefint. Jeg har lyst til å invitere deg igjen. Jeg var her nå, stående åpen invitasjon, og snakke om endetid og det tingene som skal skje. Fordi det er veldig viktig å snakke om de tingene. Veldig viktig. Ja, vi lever i de høyprofetiske tider. Ja, vi har nettopp gått gjennom vers for vers i hele Johannes åpenbaring. Vi har de to siste kapitlene igjen. I menigheten. I menigheten, ja. Ja, så det hadde vært veldig gøy. Så tusen takk for at du kom. Gud velsigne deg. Ha god tur gleden tilbake til ski. Gleden er på min side, faktisk. Det var ja, det er herlig å få være her. Min er også glede på min side. Så det var veldig fint. Tusen takk. Da skal vi få litt musikk. Og så kommer Liv Heidi innom her. Vi holder på med det. Julekalenderen Kongenes konge, så det er bare sånn litt sånn oppdateringer. Og så etter det, så får vi Målfrid Leirbølle med oss, og så skal vi være litt sammen, og vi skal be for syke og deg som trenger det veldig, å ha fokus på det senere i kveld. Ja, det var Anders Skarpsno, det som alltid synger og lovsynger Herren, vet du, med hele hjertet sitt. Amen. Men vi har en annen lovsanger her også, men Liv Heidi, du har vært på Visjonskirken i formiddag og vært med og ledde lovsang. Ja, det har jeg, vet du. Det var så herlig å bare for å være med Gud og menigheten og familien. Du er egentlig veldig trofast, du, for du har egentlig vært der i den lovsangen nå i hvor mange år? Det begynner jo å bli helt oppi siden 2007. Det var jo med Hans Jakob og Margen helt i begynnelsen. Da var det bare de to. Ja. Og så har det liksom bare vært nye ledere og nye ledere. Ja. Så det har vært veldig forandringer, da. Ja. Men veldig gøy og veldig lærerikt. Men du har bare stått, du. Alle andre har liksom, det har vært masse sånn, man går, ja, vært litt tidlig med turbulens, altså med inn og ut, og, men du har bare stått der. Ja, altså, man blir jo veldig glad i mennesker da. Ja.
Men så er det noe med det å være trofast til kallet ditt, og trofast med det Gud har satt deg til. Og selv om alle andre får andre oppdrag, eller faller føtter, eller hva det gjør for noe, så er det på en måte ikke dermed sagt at det er jeg som får det. Så det er noe med det at, som jeg har sagt, at jeg blir til Gud og har sagt noe annet. Ja. Og når Gud har sagt noe annet, så har han sagt det. Så da får vi jobbe med det. Ja. Så bra. Men nå er du med. Du er... du jobber med vi har ansatt deg til å jobbe med Kongenes konge, til å være et koordinere. Du er vant til å lede en barnehage, du er vant til å være leder, vant til å koordinere arbeider og unger og, ikke sant, og sånne ting, og nå ja, hvordan er det nå? Det som har vært mye, vi har jo jobbet, vi produserte den første episoden, og så Ragnhild har jo skrevet dette her, og så kommer det regissør, og så kommer han inn i manuset for å legge dem til rette. Og så var det jo mange huller, det var ikke alt som var helt ferdig, for det var jo egentlig ikke jobbet gjennom for andre gang, bare første gang. Så det har vært en del jobb som vi har måttet gjøre før vi virkelig kan begynne å jobbe nå. Det er mange som bare venter og skuespiller, og folk vil si, når skal det skje, ikke sant? Og skal vi rekke dette her til desember 21? Hvis dere ber... Amen! Hvis dere ber, er med der ute. Amen! Og at Herren bare kommer med sin kraft og salvelse, ja, da blir det julekalender 2021. Og hvis ikke det, så blir det 2022. Fordi det er et stort prosjekt, men vi tror å gå for det. Ja. Men det som jeg tenkte på, Leo Heidi, du har sittet og lest manus for å se både... ja, altså du kan jo si, jeg har jo plukket manuset deres fra hverandre. For å finne ut locations, for å finne ut hvor mange skuespillere, hva slags skuespillere, hva er det dere tenker for noe med hver enkelt, er det noe spesifikt, er det noe detaljer som jeg må få med sånn at ikke vi glemmer det underveis, for det er klart at det er ganske mange episoder som skal spilles inn på veldig kort tid, og da er det viktig å ha et godt fundament og vite at her har vi litt... Her vet vi litt på forhånd. Da. Så for meg så er det veldig fint å kunne ha den tiden hvor dere har jobbet med manus, og kunne lese gjennom episodene, bli kjent med historien, bli kjent for storyline, få liksom de røde trådene, og plutselig sitte der og bare, her skjønner det. Skjønner hva vi snakker om. Ja, ikke sant? Og så bare går det opp sånne lys, ikke sant? Ja. Og noen av de karakterene, eller de skuespillerne som vi allerede har plukket inn, da, så begynner jeg å se, liksom, de begynner å komme til livet, få sånn, det begynner å skje ting, og jeg begynner å skjønne hvorfor dere har valgt de personer til å gjøre den jobben de skal gjøre da. Så veldig spennende, veldig gøy. Jeg er litt sånn, når jeg leser manus deres, så blir jeg sittende lenge, så jeg glemmer å gå hjem fra jobb. Så det har vært litt sånn. Ja, du synes det er spennende, eller? Veldig spennende. Kjempegøy. Og lære masse av det. Jeg har også lært mye av dere, også masse av Helge, og liksom, ja, nei, det er en helt annen måte å jobbe på da. Men det jeg ser sånn, over tid da, så er det veldig viktig at vi bygger dette trygt fra begynnelsen av, for da tror jeg det blir lettere å gå fortere underveis da. Ja, da, Gaudet har jo vært som er TV-leder, han har jo, han bare, for han har sett det når han var borte i USA, at man satt i gang noen episoder som ikke, hvor ikke alt manus var ferdig, og det krasjet egentlig litt fordi, og det, fordi de ikke hadde gjort det ferdig da. Så han sa, gjør det ferdig, og jeg tenkte, ja, men det rekker vi ikke. Men jeg er veldig glad, fordi vi har måttet sitte og gå igjennom disse her, og så plutselig så bare, ja, men det der, ikke sant? Og så har Ragnhild skrevet det, og så har ikke jeg gått igjennom det, og så har vi ditt, og så har vi, ikke sant? Og så er det noen som ikke har gått igjennom det, jeg, og så har vi noen huller der, og så sier, her må det skrives, og så plutselig så, når vi går tilbake, og så ser, og så har regissør vært inne der, og så plutselig så, hva? Har du forandret det? Natt i tål, jeg er ikke sånn. Men så, bare ha litt tålmodighet da. Og så hvis man går lenger ned, så bare, å nei, det var jo sånn. Han har bare strukket ut, lagd litt mer, gjort litt andre ting. Altså, kanskje holdt igjen noe for å spare på spenningen. Mm. Ikke sant? Altså, men vi finner det igjen allikevel. Og så bare, det bare, åh. Så det bare, ai, ai, ai. Og vi skal jobbe oss ferdig og slipe oss med det, og nå er vi ferdig, og jeg kjente det, det skjedde den 10. mars, da skrev vi de to siste scenene i 24.
Og det som var litt morsomt, det var jo, for at den 24 var ikke skrevet, men jeg bare skrevet stikkord. Mm. Men så 23, men så var det veldig mye som egentlig, så det kunne se ut som, liksom, ja, dere må skrive 24 ferdig, sier Gaude. Og så var det noe, for jeg holdt på med det, og da kom jeg liksom ikke videre med det jeg holdt på med, for det har vært liksom vismennene som har vært mine greier. Det er på en måte der hovedgreia blir på den 24. da. Men så plutselig så ser vi at han har, fordi vi har lagt inn også med Herodes Mere og med sønnene til Herodes, og det er egentlig veldig spennende, for det er jo de som overtar faktisk etter han. Mm. Så vi plutselig, han ligger, plutselig så har vi kommet, skrevet mer, så vi ligger en episode mer. Mm. Så vår 22 som han satt og redigerte, det ble faktisk til episode 23. Så vi kunne bare ta 23 og 24 og så si smack. Og så var jo det gjort på to dager, eller det var bare en dag, tror jeg. Så var det ferdig veldig raskt. Så det var jo så gøy. Ja, og så er det jo, det som er gøy da, er liksom å se de der karakteroppbygningene dere har gjort, og mange kunne tenke at ja, men var ikke juleevangeliet, var ikke det bare Josef og Maria og Jesus, ikke sant? Men her skal vi jo begynne å fortelle en historie rundt, ikke sant? Og for å få en spenning inn i her, så må vi jo ha litt krydder, og vi må ha litt sånn friske... Ja. Vi må jo dramatisere dem. Ja. Men ja, for deg som kommer utenfor, så tenker du, ja, hvordan, når du leser alt det, er det naturlig? Ja, jeg synes det. Og jeg har lest, og, men jeg ser, jeg må liksom lese... Du vil jo nok ikke få forståelsen på første episode. Du må liksom gå igjennom episodene, og så begynner du, ja, det var der, vi er der, ja. Og så tar vi jo med mange historier rundt fødselen. Ja. Altså mange, ikke sant? Plutselig så ser vi Elisabeth og Zakaria. Altså vi møter jo mange andre ting, ikke sant? Og det er for å få en forståelse av det hele. Det som er litt gøy der ute, dere, for det er jo at det, hovedrolleinnehaveren er endelig født, og nå skal vi få se bildet av hovedrolleinnehaveren her. Det er da lille Joel Timothy. Han skal spille Jesusbarnet, og det er jo litt av en rolle med mamma Elisabeth som vi ser her. Hun spiller Maria, så du vet, det er jo helt utrolig at vi faktisk da har fått en Maria til med eget barn, og da har vi faktisk et ekte liten baby, og hun synes det er gøy å ha med barnet, og pappaen synes det er greit, han er i nærheten, han sier det er greit at han vil spille Josef, men det er jeg som er Gud. Ikke sant, det var jo som var, det var jo ikke fordi Gud var Jesus sitt sanne pappa, ja. Men så det er jo gøy da, så nå har vi egentlig litt liten tid. Ja. Vi har noen som skal spille, og vi må bare gjøre dette her når hun får kommet seg nå. Ja. Så skal hun spille de rollene med, som vi må ha, mens babyen fortsatt er baby. Ja, vi er jo så heldige å ha en baby. Ja. Og da er det gøy å få bruke han mens han er liten. Mm. Så det blir veldig spennende da, å se hvordan det skal gå. Ja, og så er det en annen ting. Vi har et rampete esel oppå og går. Ja. Er. Som er veldig snill da, Tussi, som også er med og spiller, men har funnet ut at det er jo bare å gå gjennom gjerdet. Ja, det er jo mye fint på andre siden av gjerdet. Så. Ja, og hvis jeg ikke bare har lyst til å være der, nei, så bare går jeg da også. Mm. Så vi har, ja, du var jo oppe og hjelpe, og jeg tror at vi... klarer å få, jeg tror vi må bytte ut noen tråder, så det blir litt mer så strømmen, så hun kjenner det. Så det har liksom vært snø, og da plutselig så virket ikke strømmen, så han som har hovedansvaret der oppe, da bare blir litt fortvilet, nei, nå går jeg igjen. Det er noe med det når du skal ta vare på både dyr og mennesker. Så, men jeg er jo oppvokst med hest og ku, men esel har jeg ikke vært borte før, så... Ja, så det er spennende da. Så de er smarte? Ja. Det har jeg finnet ut. Ja. Jeg tror esle er, og det er han som vil si, de er smarte. Ja. Så hun går jo stadig vekk, så går hun, hun går ikke så langt da, hun går jo bare enten hvis det har vært noe grønt grass fordi snøen har smeltet, eller inn til stallen. Mm. Så det er ikke så farlig.
Men det er jo litt urolig å altså, ikke vite at de er der de skal. Det er det, og det blir jo en ekstra jobb for de som skal passe henne. Så nå, ja. Så, sånn er det, så det er jo litt liv å røre rundt dette her da. Mm. Så, men nå er det jo på tide med litt sånn skuespillere, og vi trenger litt... Vi trenger flere skuespillere. Mm. Og vi trenger flere støttepartnere. Mange støttepartnere. Vi trenger mange sponsorer. Ja. Skikkelig, men ja... Det er et stort prosjekt, og jeg tror det er et viktig prosjekt. Mm. Det er ikke mange andre som vil bruke tiden sin, eller ressursene sine på å lage noe så omfattende om Jesus og hans historie. Og det er masse Guds ord. Man får jo innsikt i Bibelen. Ja. Det er masse bibelhistorier som er flettet inn i det hele. Ja, og det er viktig at vi på en måte tar den stafettpinnen og setter i gang. Mm. Og det er jo fantastisk hvis de der hjemme kan være med og bidra, fordi da blir det en del av prosjektet. Og vi gjør jo ikke det her for egen vinning, vi gjør det her for at folk skal vite hvem Jesus er og bli frelst og kjenne han, ikke sant? Kjenne hans historie. Så blir det en lys og en fakkel videre utover da. Og når dette altså skal produseres og lages kanskje i andre land og dubbes og sånn, så er det viktig at det er bra at vi kan sende det over lengre tid og så sende det videre da. Så, ja. Vi trenger akkurat nå, så vi trenger først og fremst så trenger vi sånne skal være babylonske vismenn, sånne litt sånn astrologer, litt sånn, vi trenger skuespillere, så bor det en skuespiller. Vet du at du kan lære deg replikker uten at du bor en liten skuespiller i deg, at du kan leve deg inn i roller? Det er jo litt viktig at du evner til å gjøre det. Så ta kontakt med oss. Nå er vi bare i farta. Vi trenger over 100 skuespillere til sammen. Det er sånn, vi har fått flere kvinnelige henvendelser, og det er ikke så veldig mange damer i den serien. Vi kan ikke si det, sånn er det bare. Mm. Men det betyr, men det er noen barn, vi prøver å dra dem inn der vi kan dra dem inn. Vi har fått mange hovedroller, men det er visse, nå trenger vi trenger tre sånne som skal være babylonske astrologer, ja. Rett og slett. Mm. Det trenger vi, og vi har fått Jesus sandaler, det var noen som sendte Jesus sandaler til meg, jeg har fått belte som Herodes har brukt, vi trenger masse, har dere Jesus sandaler, så send dem som ikke dere bruker, som dere har kjøpt sånne, typisk sånne lærsandaler som man kjøpte. Det er fort gjort å kjøpe hvis du er et eller annet i de landene som du kanskje aldri har brukt. Send dem gjerne til oss. Altså. For jeg tenker på det. Parykker også? Har du parykker liggende? Parykker trenger vi. Vi trenger masse. Trenger ikke du parykkene, så kan vi få dem. Ja, kanskje noen har parykker. Ja, ja. Som ser, ikke sant? Ja. Rett og slett, ja. Ja, men det kan jo være at noen har, for det trenger vi, fordi vi må jo, de må jo se litt mørke ut. Mm. Og det er jo klart, dette her å skal få til det å se troverdig ut, altså samtidig, for det kan jo ikke være en gjeng med masse blonde mennesker nede i Midtøsten. Mm. Men så er det jo ikke bare, det er jo ikke alltid, vi har jo hatt noen på audition, men så hvis ikke de da kan snakke ordentlig norsk, så blir det... Så vi ønsker jo skuespillere som kan godt norsk. De gjør ikke noe om du har aksang. Nei, det går men fint. Men du må kunne snakke norsk, i hvert fall hvis du skal ha en større rolle som skal snakke mye. Ja, og så er det viktig at du kan lese tekst og pugge tekst. Ja. Og at du har litt utholdenhet, for det er jo lange produksjonsdager. Ikke alle rollene er selvfølgelig like mye i, men sånn som de babylonske visemenn er jo store roller da. Mm. Ja, så tenk litt på det. Nå skal vi høre på Toril Helene synge Betlehem, og det er litt gøy, for hun var faktisk første person til å så inn i julekalenderen. Takk skal du ha, Toril Helene. Amen, og såkornet ditt, det bare vokser det. Fint, det var Toril Helene, og hun bare... Dette her vil jeg så inn i Gud, sier jeg. Ja. Ja, det er så viktig arbeid også, ikke sant? Det, der å det er et annet type arbeid, og jeg tenkte, får vi dette? Det er så stort, og det er så voldsomt. Men så er det noe med det også. Når det går ikke, jeg liksom kjente på, skal vi bare la det være?
Men det går ikke an, for vi er allerede så i gang. Det går ikke an, det ville jo blitt skuffelse. Det ville jo blitt trist. Mm. Og det er jo Guds tal, ga en idé. Jeg vet at det var Herren. Mm. Og man ser jo det, det er jo... Altså, det vil på en måte gjøre det klart i en verden som man ikke klart... De fleste i Norge før så visste alle hvorfor man feirer jul. Man vet ikke det i dag. Mm. Jeg snakket jo til og med en dame her på noen og 40 år her for noen dager siden, og hun sa, nei, jeg fikk ikke det. Det er mange ting jeg ikke, liksom, kanskje akkurat Jesusbarnet, men veldig mange ting, nei, det har jeg aldri hørt om. Mm. Så man har ikke så veldig mye, folk vet ikke så mye, og nå er det så masse innvandrere som kommer fra andre kulturer, men man lager julekalender og sånn, så jeg tenkte, nei, vi må ha den igjennom. Ja, jeg tenker det er viktig både for voksne og barn og eldre også, egentlig. Mm. Men sånn som vi ser, sånn som vi har jobbet med barnehage og skoler opp igjennom, så har de jo begynt å ta mer og mer ut det kristne temaet og putte inn mer nisser og andre historier. De jobber jo veldig nå med ny versjon av Askepott, ikke sant? I stedet for å satse på noe som da er mer på en måte troverdig i forhold til dette med jul, da. Mm. Så det er viktig at vi lager noe som er annerledes, noe som er men som er bra, som folk får lyst til å se på. Mm-hmm. Fordi selvfølgelig kan vi jo bare lage noe. Vi hadde jo klart det også. Vi har jo laget Hurama rundt, ja, og vi har jo laget Jesusvikinger, og vi har gjort mye rart. Ja. Men det der å lage noe som folk faktisk får lyst til å se på, som kan fengsle, som kan dra deg litt mer. Åh, nå vil jeg se neste episode. Som er episode. Underholdende også. Ja, som er underholdende. Som du, når da, du har sett det ett år, så neste år har du lyst til å se det igjen, ikke sant? Så det er viktig at vi satser litt høyere enn Så du må bare være med å be, hold det oppe, hjelp oss i bønn, for det er rett og slett et skikkelig misjonsprosjekt. Mm. Det er ikke bare misjonsprosjekter, det er ikke bare å hjelpe fattige i andre land, altså alle ting. Jeg mener, alle er fattige som ikke kjenner Jesus. Mm. Det må vi liksom forstå, og det betyr ikke at det er de som har det, at ikke vi skal kle det nakne, har Jesus bedt oss om. Mm. Så det skal vi gjøre, men uten at det Lazarus som var fattig da i historien, og den rike mannen den rike mannen, han gikk fortapt til helvete, mens Lazarus han gjorde ikke det. Sånn at det er like viktig å forkynne evangeliet til alle. Og det her er et misjonsprosjekt som er, jeg bare vet at det vil åpne øynene, og det er også, det gir også en innsikt rett og slett i bibelhistorie. Hvor ting kommer fra, hva, ikke sant? Så det, amen, nei, det er veldig, veldig, veldig spennende. Så vær med og be. Og har du ting som er liksom sånn der på Jesus sine tid? Har du en sånn kjortel? Jeg mener, vi trenger masse kostymer. Har du ting? Vi fikk masse stoffer her. Jeg mener, vi har fått smykke tilsendt. Jeg har kanskje ikke vært så flink til å... Jeg er litt sånn... Jeg er nok ikke den alt... Jeg prøver å være ryddig, men det er ikke alltid jeg er så ryddig at jeg klarer å liksom, sende et brev og sette meg ned og si tilbake takk, og så plutselig, å, så fint, så blir jeg så glad, og så er det litt glem. Så selv om ikke du får svar, så jeg sier det her og nå, tusen takk for deg som har sendt ting. Allerede så har vi fått brukt noe av det, og andre ting, det bare ligger der og venter på den rette rollen. Så vi bare tar imot, ikke sant, altså... Ja, alt mulig, altså, som sånn der... Det er egentlig bare å tenke at det du har som du vil gi vekk, bare gi det. Send det ut. Vi tar imot det. Parikker, vi trenger masse parikker. Ja, og mest sannsynlig sandaler. Får vi bruk for det meste. Parikker og sandaler. Og smykker og svære sånne, altså alt mulig rart. Juggel og alt mulig som er... Skinnjakker, kapper. Skinn er veldig viktig, for det kan vi også noen ganger så gamle skinnting som vi kan klippe og bruke til andre ting, lage ting av. Sandaler, vi har lagd sandaler av en gammel skinnjakke, for det vi hadde ikke de som vi fikk. Så ja, om du kjenner at det er noe du har, altså det kan være pynteting, sånne kobbe-messing-greier som du har satt vekk. Gamle sånne krukker, kar, boller som man kunne bruke på den tida. Det er bare, ja.
nå det jo vår, nå det tid for opprydning, så da det jo bare å ta Tenk seg en tur i skap og rydde litt og se hva du kan så videre. ja. Yes. Tusen takk for at du bare med og ber for oss og med på dette her prosjektet. Har du lyst til å være en sånn julekalenderpartner, så kan du også være det. Vi har ikke tatt det opp, men kommer til å gå videre på det på søndagene fremover og minne dere på det. Men jeg vil bare, vi har ligget litt stille nå lenge, fordi vi har bare gjort ferdig manus, holdt på med det. Og det har bare vært sånn intens jobb, at alt annet blir liksom borte. Det bare å gå igjennom det hele tiden, tenke det, så, men nå det landet for min del. Så da, da kan vi begynne å kjøpe, og jeg har Frøydis her som holder på å sy kostymer, kan ikke vi dra og kjøpe stoff? Jeg bare tenkte, jeg klarer ikke å kjøpe noe stoff til å sy noen flere kostymer eller noen ting før jeg er ferdig. Jeg bare klarer ikke. Men nå klarer jeg. Så bra. Så det bra, Liv Heidi. Så da tror vi på at vi skal bare få lov til å fortsette, og så at skuespillerne kommer, og alle ting kommer på rett plass. Mm. Tusen takk for at du kom og var med nå. Takk for at jeg fikk komme. Ja, det bare herlig å bare ha deg med. Takk for at du skal få lov til å holde styr på oss. Være med på det. Ja, leverer du ting. Og, ja, du er vant til det. Du er vant til å holde styr på mange barn i barnehage. Og, ikke sant? Arbeider og få ting til. Ja, så det vi glad for, Liv Heidi, at du er med på det. Så bra. Ja, og så har du utrolig godt humør. Sånn at det jo så gøy, fordi når man blir sliten og sånn, det har aldri ledd så mye, man får en skikkelig latterkramp, ikke sant? Latteren hos deg sitter veldig løst. Veldig. Ja. Det er litt sånn, det er noe med det at hvis du har en litt ledig, luftig atmosfære rundt deg, så blir jobben mye enklere også, ikke sant? Og så er det at, altså når du jobber med barn, du kan ikke være sur da, vet du. Nei. Det er ikke lov å være sur og jobbe i barnehage. Det er jo så. Men jeg så jo også, vi var jo på Hallingsdal, og dere hadde jo en del av ungdommene, barn og ungdommer på å samle dere. Og jeg mener, og de bare elsker å være rundt der, Martin. Jeg bare ser, de bare skikkelig koser seg. Ja. Så det gøy. Så, og det er noe med, når man også gjør noe som veldig hardt, for det faktisk hardt arbeid, veldig hardt arbeid, og arbeid som ikke vi på den måten har vant til å gjøre her. Det der er ting om igjen, og hver minste detalj som skal være på plass, og det er egentlig et stress for at alt skal se så skuespilleren ut akkurat sånn som man gjorde for 10 minutter siden. Se, den er snudd, og så har du lyst til å gå og snu på den. Nei, vi har allerede filmet, du må ikke snu på den, ikke sant? Og så bare er det et eller annet, ikke sant? Som ja, ikke sant? Lyd, mikk, lys, stearinlys, ikke sant? Vi hadde en episode der vi hadde filmet, alt var perfekt, og så bare er den ene fakkelen blåst ut, og så må vi begynne på nytt, ikke sant? Så det er sånne små detaljer som ikke vises på film, men som bare vi vet. Ja. Det er veldig mange detaljer. En parikk som har snudd seg bak fram kan jo gjøre mye rart. Plutselig så var det en bil som kjørte forbi, ikke sant? Og vi skulle ha hyrden ut på meg, så måtte vi vente på den bilen, og så var den bilen, og så kom den bilen, og så var det en traktor som var på jordet, og så skulle han gjøre seg ferdig. Og så var det forskjellige ting, ikke sant? Plutselig så tar ting veldig lang tid, fordi man ikke har et stort Hollywood-studio da. Ja, så har det noen løse sauer og noen løse kuer og noen litt esle, forskjellig. Så jeg tenker jo, hvordan er det med dette esle? Men vi tror at vi får bare trene opp litt før vi skal bruke det på vårparten, sommerparten. Ja. Ja, så det blir bra. Nei, men Liv Heidi, tusen takk. Jeg har Målfrid som venter på å komme inn, og hun skal synge for oss og dele historier, og så skal vi også være med og be for deg. Det var Ragnhild Angell som har vært med å skrive Kongenes konge. Hun er allsidig, og hun synger disco, men det at ikke vi stopper opp og kjemper den gode kampen, kjem troens gode strid, er jo egentlig det den sangen handler om. Men nå har jeg fått Målfrid med meg, Leirbølle. Ja, takk, takk. Herlig å ha deg tilbake i studio. Fint å være her. Ja, du, jeg er ikke så veldig mye inn på Facebook, men jeg ser innimellom, og da er du der, og du synger, og du er der live, og hele tiden gir Guds ord. Det er bare du brenner for det hele tiden.
Ja, jeg kjente det ganske lenge. Det var før corona egentlig jeg kjente at jeg skulle legge ut noe på Facebook. Da. Ja. Jeg skulle bare begynne med det, og det tok litt tid før jeg gjorde det, men jeg kjente bare at jeg skal benytte den plattformen som det er da, faktisk. Mm. Og at du når mange folk, både kristne og ikke-kristne. Mm. Og dette har bare vært veldig, veldig fruktbart, tykker jeg, og nådd langt, og for kommet ut med sannheten, for det er det som ligger i mitt hjerte, at jeg vil ut med sannheten, hele Guds ord. Og at sannheten, det er jo sannheten som setter folk fri, og den har satt meg fri, og den kan sette deg som ser på fri i dag. Det er Jesus som er løsningen. Ja. Det er sant. Så derfor så har jeg sunget litt på Facebook. Jeg bare prøver å bare legge ut så ofte som mulig og ta fram noen sanger som kanskje har gått litt i glemmeboka. Ja. Og som er veldig, har veldig bra tekster da. Ja. Og så må prøve å variere litt. Og så av og til så skriver jeg noe. Så. Det er litt forskjellig. Og det, ja, og har fått veldig mye tilbakemelding av folk. Og blant annet så har jeg fått vittne om hva jeg opplevde i mitt liv, at jeg blitt satt fri fra angst og depresjon og migrene. Og når jeg sa det, det ga det vittnesbyrdet der, så var det enorm respons. Det var noe som tente noe i folk, tror jeg. For det var så mange som ga tilbakemelding, og jeg er plaget med det samme som deg. Tror du jeg jo kan bli satt fri når du er blitt det? Og det er det jeg ønsker å formidle. Selvfølgelig, Gud gjør ikke forskjell på folk. Når jeg er blitt fri, så kan hvem som helst bli fri. Ikke tvil i min sjel. Amen, og det er jo det, for det står jo det, den sønnen får satt fri, blir virkelig fri. Ja. Og det er jo det, og det ser jeg jo på hele deg, at det, ikke sant, for hvis man har vært plaget så intenst, med så mye migrene, over hvor lang tid? Nei, jeg har egentlig vært plaget med det siden jeg var 13 år, 12-13 år eller noe. Mm. Noe sånn. Og så jeg fikk jo ikke noe diagnose egentlig før jeg var helbredet. Dagen etterpå jeg ble helbredet, og så var jeg til doktoren. Og da sa hun det, ja, du har nok migrene, du, sa hun doktoren da. Og da var du blitt fri. Da var jeg, sa, nei, du, jeg hadde, men jeg har ikke det nå. Jeg ble helbredet i går, sa jeg. Åh, sa hun. Ja. Ja, jeg ble bedt for, jeg ble satt fri av Jesu navn. Jaha, vi får nå se, sa denne doktoren da. Men det er jo holdt som bare det, 3 år siden er det da. Og det, jeg er ikke noe i tvil om det, fordi at det jeg har sett, det med sannheten som har satt meg fri, det er det at jeg hele tiden har fått undervisning om det at Jesus, han døde for min synde på korset. Han tok på seg min synde, og derfor er jeg ren og rettferdig, himmelen verdig. Men noe ikke jeg hadde sett, det var det at han, ved hans sår har vi fått legedom. Og det var det jeg så den dagen i mai i 2018. Da så jeg det i et øyeblikk. Jeg har hørt dette bibelverset forkynt mange, mange ganger. Men da sa pastor Kåli Poka til meg, han var hjemme hos dere i stua da, så sa han, Målfrid, jeg skal bare gi deg et ord. Ved hans sår har vi fått legedom, sa han. Og i det han sa det, så var det som jeg bare grep det ordet, og jeg svelget det, spiste det, og det slo rot i meg, og jeg så det med helt andre øyne enn jeg hadde sett før, at det var jo betalt for. Mine sykdommer var betalt for. Det var fullstendig unødvendig at jeg skulle gå og bære på det. Og jeg visste at jeg kom til å bli fri fra den dagen, for det var betalt for. Så det var egentlig pastor fra Albania, Koli, Poka, som fikk være med å sette deg fri. Ja, det var han som ga meg på en måte sannheten. Gud brukte han til å gi meg denne sannheten som jeg egentlig har lest fra jeg var liten og har fått forkynt. Han sa, har vi fått legedom, men jeg har ikke
grep. Det har ikke blitt åpenbart. Nei, nei. Det har ikke blitt til liv. Nei, det har ikke blitt, hadde ikke blitt til liv, vet nei. Du. Og det var bare den åpenbaringen, og jeg visste at jeg kom til å bli fri, for jeg visste at jeg hadde rett på det. Det var der forskjellen lå. Og det er derfor jeg kan være så frimodig til andre også. Jeg vet at det er du som ser på, du har også rett på din frihet ifra sykdom, ifra plage. For Jesus har betalt for deg også, akkurat som han har betalt for meg. Og han har betalt for dine synder, han har også betalt for dine sykdommer. Ved hans sår har vi fått legedom. Tenk på det. Kan ta imot helbredelse i dag, kan ta imot utfrielse i dag. Tenk på det. Veldig start. Kan ikke du spille en sang for oss? Ja. Så skal vi be, du bare ringer inn på callcenteret, vi skal ha bønnens time. Målfrud er med neste time, og vi gjør det sammen. Amen. Mm. Så nå bare nyter vi en sang. Så tar du imot det ordet. Se. Jeg har en venn som har gitt sitt liv for at jeg skal få leve. Det finnes intet alternativ. Det nytter ikke å streve, fordi jeg lever så milevidt ifra Guds vilje med livet mitt. Fikk jeg dommen slik løden, du skal dømmes til døden. Kan ikke anke, men når jeg innser at alt er slutt, har Gud en frelsende tanke. Til jorden sender han Jesus, som tar på seg både min skyld og dom. Og når han drepes uskyldig, blir min dødsdom ugyldig. Tenk, jeg skal ikke dø fordi Jesus døde i stedet. All min dødsangst er nå forbi, den er byttet med glede. Ja, Jesus, hjelp meg å klart forstå at det livet jeg lever nå, det er ditt liv alene. Det er deg jeg vil tjene. Fantastisk sang. Hvor kommer den fra? Den høres ut som en gammel sang. Det er en litt gammel sang. Ja. Jeg husker ikke helt. Hører på tonen at det er litt... Ja, det er litt sånn folketoneaktig. Ja. Mm-hmm. Jeg husker ikke farten, men det kan jeg jo finne ut av. Mm-hmm. Og den heter? Det er en veldig fin sang. Det er en veldig fin tekst. Jeg har en venn som har gitt sitt liv for at jeg skal få leve. Det er akkurat det det handler om. Ja. Det er liv. Når vi tar imot Jesus, så får vi livet inni oss. Vi blir født på ny. Det er noe som blir født, rett og slett. Og tenk på det. Det er den hellige ånd som blir født. Føder oss på ny. Som føder oss på ny. Ja. Og når vi blir født, så er det jo noe som ikke har vært til før. Det har vært dødt. Og det er det som er blitt så sterkt for meg, at jeg er født på ny. Livet er kommet inn i meg. Det som før var dødt, nå har jeg fått liv. Og det er virkelig fra død til liv. Jeg husker det, jeg var 27 når jeg ble frelst. Og det var en total forandring, det altså. Og ikke nok med det, Jesus flytta inn, og så ble byrdene, de falt av, en etter en. Sånn som børa de. Som du ba på, liksom. Jeg hadde en sånn bør, det er akkurat sånn som han i en pilgrimsferd. Han hadde en sånn bør. Og det er ikke alle, men jeg husker jeg opplevde det som en bør. Jeg hadde så mye tungt å bære verden, ikke sant? Det tynga meg mange ting. Og det var, jeg husker jeg tok imot Jesus, og sannheten sånn flytta på innsida.
så bare, wow, sånn er det. Jeg bare visste det var sånn. Og jeg visste at jeg ikke hadde lest det noen sted, altså sånn. Men det, noen ganger så visste jeg at det var fra Guds ord, da. Men jeg bare visste at det var rett, og visste det var sannhet. Og så kjente jeg liksom at byrder, sånne tanker og tankebygninger, og ikke sånn byrder, ting som hadde trykt deg ned og forført deg og liksom gjort... Ja, feil, helt feil tankesett da, ja. Som på en måte etter hvert blir bare kastet vekk. Ja. Så det er jo så reelt. Frelse er så reelt. Hvis ikke du er blitt frelst, så trenger du å ta imot Jesus i dag altså. Ja. Fordi for det første så er det en evighetspakt med Gud, at du får ditt navn skrevet i livets bok. Det er jo sånn at det er bare sånn at den dagen vi dør, så tenker du at da er jeg død, så er jeg død, sa moren min, pleide hun å si. Jeg er død, så er jeg død. Men før hun døde, nå, så sa hun, nå strekker jeg armene opp til Jesus, og så bare priser jeg noe takk. For at han er så god. Og jeg bare hadde så fred for at hun skulle til himmelen. Så fra å være død til død, så gledet seg til himmelen. Så, og det er nemlig det. Det er en evighetsreise. Vi er evighetsvandrere. Men enten så går vi igjen tilbake til Gud. Amen. Med Jesus, vasket i Jesu blod. Eller vi går fortapt når vi ikke er vasket i Jesu blod. Det er jo egentlig så enkelt. Altså, det er veldig enkelt. Og det valget, hvorfor skal du gå fortapt? Hvorfor skal du være sta, egen og vanskelig? Det er noe med å bare ydmyke seg og si, jeg vil. Du er kanskje dønn ulykkelig. Jeg husker jeg var så ulykkelig, og jeg var så neffar. Og brød sa, du kommer til å gå til helvete. Skjønner du ikke at du må bli frelst og ta imot Jesus? Sa broren min til meg. Ja, da får jeg gå til helvete da, sier jeg. Jeg kan vel ikke ta imot Jesus liksom bare for at jeg liksom skal være redd for å gå til helvete. Jeg synes det er helvete her, jeg, sier jeg. Ikke sant? Og det er det for mange mennesker. Så helvete er allerede, folk har det tøft på jorda. Det må ikke nødt til å være fattigdom og krig for at du skal ha det kjempetøft. Det er bare å se på alle mennesker som lider av depresjon og nedforhet og ungdom som tar selvmord, så skjønner man at de allerede opplever noe som er grusomt, at ikke de ser lyset i det hele tatt. Så du vet at det, men det er det, men det er Jesus som åpenbarer seg. Han må komme og bli virkelig. Og Guds rike består jo av rettferdighet, fred og glede i den hellige ånden. Ikke det står i romerne? Ja. Og det er jo akkurat det er. Vi er fred. Vi trenger ikke jage etter fred. Vi trenger ikke prøve å finne fred. Eller vi trenger ikke prøve å finne glede et sted. Vi er glede. Tenk på det. Vi er fred. Det er det. Vi har en liten pause, og så er vi straks tilbake. Ring inn dine bønnebegjær, og så skal Målfrid og jeg, vi skal lese opp. Kanskje ikke vi får lest alle, det kan jeg ikke garantere, men vi skal i hvert fall gå igjennom dem, og vi ber ettersom ånden leder oss.